Endelig skal Stortinget fatte vedtak om ny vei Sokna-Ørgenvika. I lang tid har dette prosjektet figurert som det mest lønnsomme samferdselsprosjektet i Norge, med best kost-nytte. I over 40 år, saksordfører sa 70, det kan hende, jeg er ikke mer enn 48 selv, men i alle fall så lenge jeg kan huske, så har det vært debatt om denne innkortingen av Riksvei 7, som vil gi vestlendinger og østlendinger 20 km kortere vei mellom landets to største byer. Sokna-Ørgenvika vil også gi de mer enn 15 000 hytteeierne i Hallingdal kortere og sikrere vei. Hallingdal er landets største reiselivsregion. Det er mellom 5 og 6 millioner gjestedøgn på hytter, hotell og andre overnattingssteder hvert år. Det betyr at det i Hallingdal med sine 20 000 innbyggere i snitt er 35 000 personer i Hallingdal samtidig. Det vil si over 15 000 tilreisende som til enhver tid befinner seg i dalen. Riksvei 7 har en ekstrem belastning i helger og ferier. Årsdøgntrafikken på Flå er i snitt litt over 5 000. Men i helgene så spredt dette opp til 10 000, og i ferieutfarter, naturligvis aller verst i påsken, over 13 000 biler. Deriblant er det også svært mye tungtransport som går mellom øst og vest. Derfor er det gledelig at et samlet politisk miljø og et samlet næringsliv med reiseliv i spissen i Hallingdal samstemt har ivret for dette prosjektet i mange tiår. Ja, reiselivet i Hallingdal skal ha ekstra honnør i dag. De har ivret så mye for prosjektet at de har sponset en av sine hovedkonkurrenter, nemlig Norefjell og Noresund og Krødsherad kommune med 15 millioner kroner for å få fortgang i reguleringsarbeidet. Jeg tror vi skal lete ganske lenge etter et lignende eksempel. Reiselivet i en region sponser sentrumsutviklingen hos en konkurrent, Norefjell, for å få fortgang i et veiprosjekt. Konsekvensutredningen av prosjektet begynte i 1990, og veien vil stå ferdig i 2014. Det vil si 25 år. 20 år med planlegging og 4 år med utbygging. Det er et stort tankekors at et prosjekt som er det mest lønnsomme i NTP, som har unison politisk oppslutning, og som vil bli enstemmig vedtatt her i dag med FrPs vanlige unntak, og som i tillegg finansieres med bompenger, tar så lang tid å realisere. Her kunne prosjektfinansiering eller OPS vært viktige verktøy for å komme raskere i gang med prosjektet og få det raskere fullført. Riksvei 7 er jo en viktig øst-vest-korridor, og i 2004 så ble Riksvei 7 fram til Gol stamveg. Nå heter det vel riksveg. Og nå vil snart utbyggingen mellom Hønefoss og Sokna være på plass, det vil si Ramsrudhellinga, og i 2014 vil Sokna-Ørgenvika stå klar. Da er det på tide å tenke fremover. Strekningen Ørgenvika-Gol har mange farlige veistrekninger og stor trafikk. Hallingdalskommunene ønsker å bygge ut denne strekningen, gjerne med prosjektfinansiering. La oss ta dette på alvor, slik at det ikke går 25 år til neste veiutbedring på denne viktige strekningen. I vest reiser Hardangerbrua seg, og det er lansert spennende planer om villreinsikker vei over Hardangervidda. Dette er også saker som må følges opp i årene som kommer. Men i dag skal vi gledes over det vedtaket vi skal fatte i dag. Og det betyr altså at i dag så tar det ca. 2,5 timer å kjøre til Gol. Med dette veiprosjektet så kan du komme til Gol på litt i overkant av 2 timer. Du vil bruke ca. 1 time og 20 minutter for å komme til Hallingporten og Bjørneparken i Flå, og knyte Hallingdal sterkere til det sentrale østlandsområdet. Dette er etter min mening og Høyres mening det beste form for distriktspolitikk. Det å bygge infrastruktur som knytter landsdelene sammen, og som i tillegg harmonerer med ønskene fra det lokale næringsliv. I Hallingdal er 1 av 3 ansatt i reiselivet. Og ringvirkningene for handel og håndverksnæringen er enorme. Men også i et øst-vest-perspektiv er veien viktig. Tungtrafikken over fjellet, særlig via Lærdal og Hemsedal, er stor, og det å få kuttet reisetiden med 40 minutter på en tur fra Vestlandet til Oslo og tilbake betyr mye. Det betyr også mye for klimautslippene som vil gå ned med 20 km kortere vei. Derfor er dette en merkedag for øst-vest-trafikken og for landets største reiselivsregion, Hallingdal.